Oppgave 8, der er det rekne rekkefølge som er stikkord. Og da er det veldig greit, om du ikke kan det allereie, så er det veldig greit å ha det i nærheten, ikke på innføringsarket da, men et klart ark eller i skriveboka di ved siden av, lett tilgjengelig, rekkefølge på ting. Parenteser først, potenser nest, gange og dele, skriver bare symboler. Og så er det pluss og minus. Så det er rekkefølger på deg. Om du ikke kan det, så må du i alle fall ha den lista her lett tilgjengelig mens du jobber med sånn type oppgave. Så kan du hele tiden se tilbake på det. Her er det et negativt tall, minus 2, som skal ganges med en hel parentes her. Siden parenteser skal gjøres først, så er det det inni parentesen som skal rekne først. Og da skriver jeg opp igjen parentesen sånn på denne måten her, før jeg begynner å gjøre noe. Og det er omtrent som å ta på bilbeltet før du skal kjøre en tur. Det er sånn for sikkerhets skyld, det er det tryggeste å gjøre. Og jeg skriver opp igjen parentesen sånn, og så begynner jeg å rekne ut inn i. Og da er det sånn at her er flere ting å gjøre inni meg. Her er potensa, og så er det minus. Og hvis du gjør sånn da, så kan du dekke til alt annet. Og så sier jeg hva du ville gjort først her, når du har dette reknestykket der. Det er sånn du må tenke nå når du skal rekne ut inn i parentesen. Så er det potensene først. 2 i 7. Jeg har nå juksa bittelitt og funnet ut at det er 128. Og 9 i 2, 9 ganger 9, det er 81. Der trenger vi ikke å jukse, minus 7. Og så skriver vi opp igjen, det er 2 som står her borte da. Jeg skal fortsatt rekne ut inni parentesen først. Skrive opp igjen sånn. Rekne sammen dette her. 128 minus 81 minus 7. Det blir 40. Og får du noe annet enn det, så må du sette deg ned og se på det en gang til. Og det skal ganges med minus 2. Neste linje da. Så har jeg sett negativt tal her, ganger med et positivt tal. Da vet vi at produktet eller svaret skal bli negativt. Og 2 ganger 40, det er nå 80. Siden det skal bli negativt, så er det minus 80. To strekk.